God morgen alle sammen, og velkommen til webinar om Profit-based planning, budsjett- og prognosesystem. Vi begynner til hvordan få full kontroll på resultat, balanse og likviditet i usikre og sikre tider. Mitt navn Mats Kristiansen. Jeg jobber som daglig leder for PBC AS, som et av konsulentselskapene til Profit-based, som primært fokuserer på Profit-based programvare og programvaresuite. Det blant også PB Planner, som et verktøy vi leverer veldig mye av. Jeg har jobbet i Profitbase siden 2007, utdannet økonom, og har vært igjennom de fleste stillinger i selskapet med unntak av utvikling. Jobber nå primært med salg i selskapet og leder da, som sagt, PBC Vision AS. Og så jeg med meg Anders. Ja. Anders Hernes heter jeg, jobbet som CFO lengst del av livet så langt, min siste 12-13 år med business intelligence og mye planleggingsløsninger. Jeg har vært i Profitbase siden 2015. Jeg er veldig opptatt av planlegging og styring og prognostisering, så det litt spennende det vi holder på med her, synes jeg. Vi har gledet oss veldig til å kunne vise dere dette. Det vi skal gå gjennom i dag, det jo først en veldig kort presentasjon om oss, sånn at dere blir litt kjent med selskapet, og litt om kundene våre. Og så skal vi, så må vi være litt innom noe PowerPoint og vise litt sånn konseptuelt hvordan PB Planner bygd opp. Og så skal vi så snart som mulig, så fort vi kan egentlig, komme inn i verktøyet og gi dere en live demo av hvordan løsningen ser ut. Da går vi gjennom litt ulike brukerscenarier og viser dere et eksempel på hvordan denne løsningen egentlig ser ut av boksen, uten veldig mye kundetilpasninger. Og så avslutter vi seansen med å gå litt tilbake igjen og se på noen konkrete kundeeksempler, for å vise litt om hvor stor fleksibilitet og bredde det i verktøyet. Det en sånn chat-funksjon her, og en Q&A, som vi litt spent på. Vi har testet, vi tror det skal funke. Det betyr at det lov til å skrive inn noe, og da vil vi med en dikte følge med litt og se om det kommer noen spørsmål, så får vi ta de. Vi får se hva som kommer, om vi tar de fortløpende eller samler opp. Ja, om det skulle være spørsmål som kommer vi ikke rekker å svare på, så vil vi svare på de i etterkant og sende ut med. Ja. Ellers så blir dette webinaret også tatt opp, så vi får muligheten til å lage en video som også kan distribueres og sendes i etterkant, sånn at man kan se dette i ro og mak, om man ikke har anledning til å få med seg hele. Yes. Da deler vi. Sånn. Så da vi i gang. Yes. Vi klikker oss litt igjennom. Som sagt, dette her har vi snakket litt om, så vi går rett i materien. Profitbase og PBC, vi et selskap som for IT-bransjen å være, så har vi en ganske lang historikk. Vi startet allerede i 1989 med budsjett- og prognosesystemet, og har holdt på nå i over 30 år. Og leverer markedsledende løsninger innenfor business intelligence og IT-løsning for virksomhetsstyring. Vi overkant av 70 ansatte, lokalisert her på Fornebu, hvor Anders og jeg sitter, og hovedkontoret nede i Sandnes i Stavanger, og har i overkant av 230 kunder, voksne. De områdene som Profitbase og PPC leverer på, det kan deles inn i disse områdene som dere ser her. Det som vi skal snakke om i dag, budsjett og prognose, alt innenfor ren finansiell planlegging, ressursplanlegging, prosjektplanlegging og så videre. I samme profit-based portefølje så ligger også verktøy for konsolidering. Business intelligence er jo også et fagområde vi har jobbet med i alle år, hvor vi nå leverer veldig mye innenfor ren Microsoft, Microsoft Azure, Power BI, egne utviklede rapporteringsløsninger i profit-based planning. Vi har en stor satsning på AI machine learning som vi jobber med. Det også webshop analytics. Og vi har i samme plattform som alle løsningene våre baserer oss på, som heter InVision, så det også et verktøy som vi bruker som en low-code plattform for å kunne utvikle kundespesifikke løsninger. Og det jo alle tenkelige løsninger. Det å gjerne ta Excel-modeller og støpe dem om i webbaserte grensesnitt, hvor data flyter bedre, lettere integrasjoner og. Så flere av disse her jo kapittel for andre webinarer fremover. I dag skal vi fokusere på budsjett og prognose.
Og som vi sa, vi startet jo ganske tidlig, 1989. Og reisen vår har jo egentlig gått gjennom teknologiske utviklinger og nyvinninger, som har gjort det mulig å starte egentlig med en, det aller første var en Excel-modell, som de aller fleste budgeterer i. Og så ble det støpt om i et desktop-verktøy, og senere også distribuert ut på web i 2008, for å kunne involvere alle de unike brukerne i selskapet, de med den beste forutsetningen for å kunne bidra med god input. Og det er egentlig det som er det viktigste, det er også å kunne legge til rette for å få den gode inputen inn i løsningen, og så skal verktøyet vårt ta hånd om resten, med å sørge for at kalkuleringen blir presist, at cashflowen stemmer på krona, og at man faktisk kan simulere. Og det har også vært en av de største styrkene i programvaren som ProfBase har levert i alle år, helt fra egentlig 1989, produktet et SIM, hvor man da kunne legge inn sine resultatforventninger og simulere balanse og likviditet. Og teste på driverne sine opp og ned. Og som vi alle sikkert har opplevd i den perioden vi har vært igjennom, har vært utrolig viktig. Det å kunne, basert på den basis man har laget, gå inn med enkle grep og kunne endre forutsetningene. For hva hvis salget dropper med så mange prosent? Hva hvis vi mister de kundene og alle disse ulike variablene? Eller man opererer med valutakurser, renter, altså er eksponert for andre typer områder, så er det ting som nå løsningen vår støtter på en veldig god måte. Så vi skal se på i dag. Jeg tror det er mange som har opplevd at nå er det på en måte litt back to basic da. Man har masse løsninger for ulike ting, men nå er det jo for veldig mange i den perioden som har vært noen cashflow, som er alfa og omega, og da er det verktøy som støtter dette da. Ja. Så det har fått sin, hvis ikke det hadde sin renessanse, så får det det nå, tror jeg. Som sagt, litt linjeringsvis leverer vi jo løsninger innenfor alle disse områdene til veldig mange. Når vi ser på planning, så er dette et utvalg av de som benytter PB Planning, som er levert i de siste årene. Relativt nye caser. Så som dere ser her, så leverer vi jo det samme verktøy, samme plattformen, til veldig mange forskjellige typer bedrifter, i mange forskjellige bransjer, med svært varierende behov. Og det er jo det som er fellesnevner her, at alle starter med den samme basispakken, som vi skal gjennom og titte på i dag, og så utvikler man grensesnittene da i de retningene som vil være kundetilpasningen. Profit-based planning, eller planning, den kan illustreres på denne måten her, hvor man da gjerne har en rekke ulike forretningssystemer i bunn, hvor det ligger alt fra dimensjoner man ønsker å benytte, kontoplan, avdelingsstruktur, ansatte, lønnsinformasjon, priser på produkter, hva enn det skal være, så henter vi det da inn i modellen. Og har egne innstillingsbilder som legger til rette for at vi får på alle de kontoinnstillingene, beregningene, momsberegninger, skatter, hvordan IB skal forfalle, alle disse ulike regelsettene som gjerne man gjør når man setter opp løsningen, og bare vedlikeholder det fremover. Og så er det inputbildet som ut av boksen, som dere vil se etterpå, baserer seg på konto eller på produkt, ansatt, konsulent for eksempel, som er default muligheter man kan tilrettelegge for. Og man har et administrasjonsområde i løsningen, som går mer på for superbrukerne, som kan gå inn da og gjennomføre simuleringen, sette opp nye runder veldig enkelt, og vedlikeholde og holde oversikt over hvordan framdriften fungerer. Og så har man selvfølgelig da en god rapporteringspakke som gjør det mulig å løpende holde oversikt over hvordan budsjettet utvikler seg på alle nivåer i organisasjonen løpende. De hovedpunktene som vi ønsker at dere egentlig får med dere, det er jo at det er et veldig fleksibelt design. Det kommer veldig tydelig fram når vi skal se litt på kundeeksemplene også. Alt er webbasert. Vi legger til rette for drivebasert input i stor grad. Det skal være enkel administrasjon og et enkelt oppsett. Og det er også noe som er en stor styrke, at man kommer veldig raskt i gang. Man får opp plattformen og grunnstammen veldig fort, og kan bruke mer ressurser og tid på å tilrettelegge for gjerne de siste små prosentene som gjør den løsningen unik for seg. Det tror jeg vi kan stresse veldig. Og det at man kommer veldig kjapt i gang, for vi har faktisk ferdigbygget veldig mye. Sånn at man med å koble til ERP og regnskapsdataene, så kan det egentlig starte nesten med en gang. Det er enkel integrasjon mot forretningssystemer,
som jeg sa innledningsvis også, det innebygd valutahantering og støtte for konsernpostering og eliminering av internhandel og så videre. Så den er egnet egentlig både for egentlig for små bedrifter, altså sånn som oss selv, med 70 ansatte, helt opp til store konsern med mange tusen ansatte. Vi har alle typer kunder. Jeg tenker vi hopper i det, Anders, og så kan vi få vise litt. Så, jeg får bryte litt koronareglene, for nå må jeg låne jeg muset tastatur, Max. Nå må det hele du sprites, og jeg etterpå, tror jeg. Vi skal sprite. Så, men vi tåler nok det, tror jeg. Her er en forside. Det er en sånn typisk forside som mange av våre kunder ser. De har gjerne sitt bilde, logo og sånn i bakgrunnen, så det blir mer fancy. Men dette er ut av boksen. Vi velger å vise liksom det som kommer rett ut av boksen etter programvaren er installert, enten i en sky eller on-premise da. Så og hvilke bokser man ser her, det er styres via rettigheter selvfølgelig. Så noen vil jo bare ha tilgang til en prognose for eksempel da. Mens superbrukeren vil se dette og kanskje noe, og kanskje mange flere inngangsvinkler til løsningen. Nå skal vi gå inn i prognosen. Og etter skjermbildet som nå kommer her, så er det klassisk med at man har organisasjonshierarkiet opp til venstre her, med enheter, legale enheter og så videre nedover. Jeg velger Oslo nå som et testeksempel. Og dette er ut av boksen skjermbilder. Vi har jo laget hundrevis av ulike innfallsvinkler til det å planlegge. Så har vi nå laget en sånn P&L-resultatoppsett som inngangsvinkel, for altså innfallsvinkel. Så da får du resultatet med de faktakolonnene fra tidligere år som du trenger, siste 12, prognoser resten av året 20 og 2021. Sånn at man her med en gang ser hvordan du ligger an, og kan gå inn her og planlegge direkte herfra. Det er mulig å gjøre på andre måter, men jeg har funnet at det gir deg en veldig sånn flying start da, på prosessen. Så derfor har vi satt opp en sånn standard. Og her er det jo slik, Anders, at man får akkurat den PNL-en man selv benytter, altså den man selv ønsker. Ja, selvsagt. Disse linjene her, dette er jo standardoppsettet. Det gjør superbrukeren, bestemmer hvilke linjer som skal inn og hvilke kontor skal kobles til hvor som bor. Så det kan kunden gjøre selv? Kan kunden gjøre selv uten noe SQL-kunnskap, som sagt, til og med du og jeg. Ja. Til og med du og jeg lager en frisk opp, og her har du en periodevelger hvor du kan gå inn da og velge årstall, sånn som her 20 eller 2021 er satt opp. Dette er default satt opp da. Du har en trendknapp her som viser en grafisk fremstilling. Da har vi valgt å legge ikke fast i skjermbildet, for den tok så mye plass, og her kan du da gå og ta vekk de som du ikke er interessert i å se på nå. For eksempel du bare sitter igjen med omsetning, bruttofortjeneste og driftsresultat i den perioden. Og her er i eksempelet en cut-off dato på februar. Det betyr at vi har historikk lastet inn i januar, og så skal vi da prognostisere fra februar. Her er det litt ulike tidslinjer å se på. Her kan du fokusere da på enkelte av de linjene som skal velge å se på salg, eller bruttofortjeneste eller noe annet. Da. Så den vil alltid være tilgjengelig og kan tas opp og ned etter behov. Her har vi prosessflyt som viser om man da har påbegynt. Sånn som nå er jeg en vanlig bruker. Jeg har påbegynt, det vil si at jeg har begynt å lage planer. Jeg er ikke ferdig enda. Jeg vil klikke ferdig, og så vil min sjef si om den er godtatt eller om den blir sendt i retur til forbedring. Kan jeg utvide den med... Nei. Nå vet jeg svaret. Ja, du vet det. Svaret er selvfølgelig nei på alt. Jo da. Ja. Men det er, du kan utvide den til veldig mye. Samtidig så er det nok et poeng å prøve å holde den litt enkel. Hele poenget med disse grensesittene er at de skal være intuitive, og helst skal du slippe å lese en eneste instruksjon. Du skal bare forstå hva du skal gjøre. Ja. Det er liksom ja, poeng her. Og her kan du velge ulike modeller. Her, det som er fint med verktøyet er at man kan lage ulike input-modeller. Nå skal vi snakke litt om drivebasert også. Man kan planlegge på konto selvfølgelig, det er den klassiske måten å gjøre det på, men de fleste bedrifter
Vi selger jo kanskje varer, en bilbutikk selger biler, altså det er et stykk, og den bilen har en pris, og når du selger den bilen så kommer en følge inntekt og en følge kostnad, masse kalkyler. Det kan man bygge opp som en standardmodell. Et selskap sånn som oss, vi selger mennesker, så vi trenger en sånn konsulentmodell, hvor vi har mennesker som både har kost og inntekt knyttet til seg. Så, og personell, det skal Mats gå inn og medde på, hvordan man kan gjøre det. Så her er det ulike måter å gjøre det på. Ja. Og vi kan da først se på den enkleste formen, da, som er en kontobasert måte å planlegge på. Så nå klikker jeg bare på konto, så får jeg opp alle kontoene. Så det kan du til enhver tid gjøre. Du kan la være å bruke disse modellene. Du kan gå rett inn og bare si jeg skal planlegge på den og den kontoen. Nå ser dere her at, jeg vet ikke om det hvor godt det synes, men det er en hvit celle i den prognose 2020 her på konto 3016, og så er de her grå, så det betyr at her er de låst, her kan jeg ikke gjøre noe, mens her kan vi gjøre noe. Nå skal jeg gjøre noe her først, vi kan jo gå og endre det tallet der, så hvis jeg setter bare 300K i stedet her nå, K for 1000, så vil alle tallene her endres i forhold til hva som lå der tidligere. Hvis jeg i stedet, så kan jeg selvfølgelig lage det her, vil jeg i stedet gå og bestemme noe på perioden, så klikker jeg på perioder, da åpner de her seg, så kan jeg da i stedet si at her skal det være 40.000, da ødelegger kontantstrømmen din snart, Mats. Den blir helt presis, da. Litt moro må man jo ha det. Så nå sa jeg at mai her blir høyere. Det er 1000 måter å gjøre akkurat dette her på. Og vi har diskutert opp gjennom årene veldig mange måter å planlegge på. Men den enkleste, mest intuitive, tror vi kan være at her kan du sette en årstotal. Og hvis den årstotalen da skal være, jeg tror det stod 254.000 der, ja, sånn. Ja, det var litt mye, så ville det 254 på kanskje. Så vil jeg si at januar er jo historiske data, de kan du ikke få gjort noe, men det kom 34.000 i januar, de er lukket og låst. Så da må resten fordeles på utover i året. Så vi tror at... Men da ble det også høyere i den perioden du manuelt editerte. Ja, for der lå det et tall fra før nå. Så da fordelte den i forhold til at der lå det mer tidligere. Nettopp. Ja. Så det er måten man kan ta historiske tall og så justere opp og ned sånn som du ønsker. Da. Og så kan du følge null alle sammen hvis du vil det. Så her bør du ha rimelig fleksibilitet. Og her kan du også bruke historiske verdier som fordelingsnøkler, eller egne periodiseringsnøkler som man setter opp i løsningen. Ja, det kan du gjøre. Og det er jo veldig mange som ønsker seg. Så det gjør vi jo for veldig mange kunder. Og når jeg lagrer her nå, så vil resultatrapporten i bakkant her også oppdatere seg, sånn at du er til enhver tid oppdatert. Og selvfølgelig nå står jeg nede i Oslo, og hvis du, ledelsen her ville gått inn da på nivå over og sett, så ville det også vært oppdatert. Da. Så det er jo fordel med verktøyet selvfølgelig, at den holder alltid tritt med... Ikke noen mer versjoner av Excel-log som skal sendes? Nei, her er det up-to-date alltid, og det er jo det man som egentlig ønsker seg, så du slipper versjon 4, final 3 fra avdeling 5. Det er en måte å gjøre det på, det kan du gjøre på alle tingene, ren kontobudgetering. Så kan vi da for eksempel klikke på salg, du ser her kommer det en strek under disse her, som betyr at de er valgbare. Hvis jeg klikker på den her nå, så da velger jeg et eller annet. Da kommer det opp et nytt bilde. Og det kommer opp dette her, som er den konsulentmodellen, fordi vi har knyttet den modellen her til den linjen for Oslo. Så kunne det hende at Stavanger, London, en annen sted, hadde en annen modell, og da ville de komme til en annen input-modell. Nettopp. Mens outputten er jo selvfølgelig at alt genereres i penger og en tabell, og så samles det på toppen. Ja, og nettopp den funksjonen der er jo noe jeg synes er ganske unikt, spesielt i de typer man er konsern og har mange forskjellige typer selskaper som opererer i forskjellige bransjer, sånn som Frydenbø, som er en stor kunde av oss, som både har bilsalg, de har industri, de selger båter, de har hotell, ikke sant? Masse forskjellige, og eiendom. Og det at de da har fått satt opp en modell med ett finansielt regelsett, men med ulike grensesnitt og ulike verdier for hver av de ulike selskapene, så opplever jo hver av selskapene at de har sin unike modell. Ja. Men i det de lagrer, så spiller det inn i den samme finansielle motoren, og blir en del av konsernets måte, totale budsjett og prognose. Nei, det tror jeg er en veldig stor styrke.
Det er noe av det første spørsmålet de alltid får. Ja, men vi er, alle sier, i det første møtet så er alt veldig enkelt, og det er veldig like. I møte nummer to så er det plutselig ikke sånn, for da er man veldig kompleks, og man har ulike behov utenfor. Ja, det gjør det veldig lett. Og det, de, som sagt, de modellene som bygges da, sånn som denne her, det kan bygges av administratoren i bedriften. Ja. Så det er ikke koding dette her. Jeg skal gå gjennom sånn at man i alle tiden her, Mats, men her ser jeg også at jeg har en periodevelger som gjør at jeg kan da velge om å budsjettere på hele året, eller om jeg ønsker å planlegge da på en og en periode, og så har jeg satt opp noen linjer her. Jeg kan også legge til flere linjer etter behov, hvis jeg ønsker det. Her er, dette er jo en hodekalkulasjon med mennesker og inntekt, så her kan jeg gå og endre da for eksempel antall i den kategorien mennesker her til 4. Jeg kan også sette på Per og Pål og Arne og Lise nede her, hvis jeg ønsker å gjøre det per enkelt individ. Det er helt opp til den enkelte. Jeg kan skyte inn, i vår egen løsning så har jo vi våre konsulenter fysiske, altså navngitte konsulenter på venstre siden, og markedene, det er jo tilhørigheten enten kanskje til vår region, eller til Stavanger, Rogaland-regionen, eller andre steder. Og så legger vi ikke inn headcounten, men vi legger inn faktureringsgraden i stedet. Ja. Det er vår måte, eller hva vi føler på en måte passer best for oss. Ja. Det kan gjøre. Så hvis jeg lager her nå, så vil både tallene her nede oppdateres, og så vil rapporten på forsiden bak her også oppdateres da. Jeg kan også gå og se på kalkulasjonen på inntektene på en linje, og den kommer opp her nede, eller vil se på totalen for alle. Jeg kan også gå inn i det. Kanskje løfte skjermen opp. Ja, det kan jeg kanskje gjøre. Ja. Så ser jeg. Nå var jeg litt kjapt der, jeg klikket litt. Sånn. Jeg tenkte egentlig den øverste linjen med der, altså. Helt selve browser pop-upen din. Jeg kan gjøre, ja. Men nå har jeg den her oppe da. Så her får jeg detaljene, og her kan jeg også gå inn og endre, sånn som for denne bedriften, som det er faktureringsgrader som gjelder, så kan jeg gå og endre det også her på den ene linjen. Så vi tror at med den fleksibiliteten som ligger i denne måten å jobbe på, så vil det være ganske enkelt og raskt for den som skal planlegge å gå og endre tallene, rett og slett. Jeg tror jeg skal gå litt gjennom Mats og vi holder i linje. Men det er igjen da, hvis jeg lukker det vinduet her nå, så igjen, nå er jeg ferdig, det er kanskje lagret for sikkert skyld. Der, hvis ikke så får jeg meldingen der. Så har jeg tatt en inntektsside rimelig raskt, tror jeg. Og dette her, hvis jeg lager prognosen og ser at den her er en annen farge enn februar, så neste måned så vil de rulle fremover, da vil de være låst, og så skal jeg planlegge herfra, eller eventuelt gjøre endringer på eksisterende plan, gjøre justeringer. Og det er noe man velger selv. Vi, i vår løsning så velger vi å rulle hver måned, ja. Men i det administrasjonspanelet så har man en nedtrekksliste, rett og slett, hvor man bare bestemmer hvor mange måneder man ønsker å rulle. Ja. Så trykker man på en knapp som sjekker historikken, og så trykker man rull. Ja. Og da gjør egentlig hele løsningen den jobben som skal gjøres. Den henter ny fysisk historikk, plasserer det i de riktige cellene, den oppdaterer dimensjoner, og så flytter den på en måte tidshorisonten fremover. Ja. Og jeg tror det, nå har vi snakket om rullerende prognoser siden jeg studerte, og det begynner å bli noen år siden. Det er langt fra alle som gjør dette aktivt ennå. Det er veldig mange som lager et budsjett, og så kanskje en prognose i løpet av året. Så målet vårt er jo at dette verktøyet som gjør det veldig lett, for det er argumentet med at vi har ikke tid, det rekker ikke, det går ikke. Så gjør det lett å gjøre flere prognoser, og særlig i tider når man opplever finanskriser og koronakriser, så er jo de helt verdiløse, de gamle modellene dine. Så du må rett og slett bare få oppdatert de raskt. Som Anders var inne på, så navigerer vi jo på en enkel måte ved å klikke på den PNL-linjen som man ønsker å jobbe med. Og så er det jo valgfritt om man ønsker å starte en prognoserunde. Hvis man kommer inn første gang man skal begynne å budsjettere, så kan man jo velge om det skal ligge et forslag til verdi, kanskje lik fjoråret, eller man har en top-down approach.
med en rammetildeling eller noe sånt noe, som vi leverer til en del offentlige. Eller kanskje bare på noen linjer. Kanskje bare på noen linjer. Noen er åpne, så du må ta stilling til det. Men hvis man ser for seg at den starter med blanke celler i den kolonnen der, så vil det jo være også en enkel måte å følge med på, en måte på hva er det jeg egentlig har tatt stilling til, og hvordan er det det bygger seg opp. Så nå skal vi snakke litt om personal og lønn. Som Anders var inne på, så er det jo en del predefinerte moduler som følger med, som man kan velge å bruke. Når det gjelder lønn, så er dette grensesnittet et av de som vi opplever er mest brukt. Men det finnes mange varianter av det som vi har levert til kunder. Når vi mener varianter, så er det jo en frihet i løsningen til å bestemme hvilke kolonner ønsker man, hvilken dimensjonalitet ønsker man. Ønsker vi å legge inn kalkulasjonskolonner? Og alt dette er jo en del av fleksibiliteten i løsningen, som vi gjerne bestemmer sammen med kunden i innledende designfaser. Så her fokuserer vi på ansatte eller stillingskategori. Som Anders også var inne og viste, så setter vi enkelt inn nye rader og slår opp da i den dimensjonen som gjelder, om det er ansatt dimensjon eller stillingskategori. Og da så fjerner den enn så lenge, slett vi bare den raden inn. Og man legger inn en headcount på hvor mange konsulenter som jobber i denne avdelingen. Vi legger inn en gjennomsnittlig grunnlønn. Er vi på ansatt, så kan vi legge inn den reelle månedslønnen til den enkelte ansatte. Den kan jo også arves og legges inn her historisk sett. Altså vi henter det fra HR-systemet, hvor man da egentlig bare opererer med enten en generell eller individuell lønnsøkning. Men det er masse, det er jo ikke alltid at du vet. Altså, du har jo ikke Per, Paul og Lise i oktober 2021. Det har du ikke. Nei. Og da er det jo gjerne slik at vi legger inn, i dette tilfellet så vil man jo da kunne legge inn en konsulent, og så vil jeg kunne endre den andelen, det antallet mennesker som jobber. Og det gjelder jo om det er en person eller flere, så er det den samme logikken. Hvis vi skal ansette en ny person fra mai, så kan jeg øke med en person fra mai til den fremover. Da vil jo den også øke, selvfølgelig. Og den vil øke. Og 6 på den. Men hvis noen jobber halvtid da? Da legger du inn halve, 0,5. Ja. Så det er egentlig en veldig enkel fordelingsnøkkel. Hvis en person slutter, da går den i 0. Sant? Eller hvis en person begynner senere enn prognosestarten, så er det 0,0,0 til oppstart, og så blir det 1 derfra ut. Mm. Så sånn sett så er den veldig intuitiv og veldig enkel. Og på samme måte som du gjorde i kostnadsarket, så har vi disse små dollartegnene, hvor jeg kan isolere hva som skal vises i denne rapporten din. Men hvis du har koronascenariet nå da, mm. Folk er permitterte, men så får de også noe, så staten betaler jo nå, mm. Kan man da legge i en kategori med diff da, du har 20 stykker, mm. Og så ta liksom nettokostnaden din da, ja. Og lage prognosen. Det kan du gjøre. Ja. Vi kommer litt tilbake til disse innstillingene også, som vi kan bruke etterpå. Mm. Som dere ser i rapporten under, så blir det jo uavhengig, altså vi har ikke et eneste konto som vi legger input på i grensesnittet. Og det er litt av det vi gjør i denne innstillingsmotoren, det er at vi forteller løsningen hvilke konto skal lønn føres på. Mm. Og det kan jo være forskjellig, litt avhengig av om man har operasjoner i forskjellige land. Vi opererer med flere kontoplaner. Sverige skal ha den på en 7-serie, og Norge skal ha den på en 5-serie, og så videre. Og det støtter løsningen veldig fint. Mm. I dette tilfellet så blir det generert en lønnskost på 5-10. Vi har jo innstillinger for arbeidsgiveravgift, feriepenger, arbeidsgiveravgift og feriepenger, pensjon. Slik som vi har satt det opp også, så har vi lagt på tilleggsberegninger, slik at alt av forsikringer, for eksempel gruppelivsforsikring, helseforsikring, telefon og bredbånd, også autokalkuleres basert på en headcount. Mm. Så får vi det også automatisk inn. Og det er jo her hver enkelt kunde står fritt til å finne den metodikken som passer best. Mm. Her blir det da generert en årslønn, og så har vi noen tilleggskolonner. I oppsettet her så finnes det jo også flere valgmuligheter for tilleggskolonner. Det kan være overtid, variabellønn, det kan være bilgodtgjørelse, det kan være arbeidstøy, det kan være alle mulige ting som er unikt for den enkelte bedrift. Hvor mange sånne felt har du egentlig? Det er 4 definerte, og så har du 3 sånne default, ja. Så du kan egentlig ha veldig mange. Og det er de færreste som bruker alle. Men det å ha noen der er alltid nyttig.
Og så har man den muligheten da til å periodisere inputen på de forskjellige. Så om jeg legger inn overtid, si 5000 kroner, som månedsbeløpet her, så kan jeg gå inn i denne nøkkelen, og så kan jeg legge inn en nøkkel for overtid og si at måten vi opererer på, så det gitte perioder, for eksempel desember en stor overtidsmåned, eller en andel av den månedlige satsen, som jeg vil skal gjelde med en periodisering. Og det kan jeg jo da gjøre på alle de verdiene som man velger å sette opp. Så lager vi den. For å ta litt om disse innstillingene, så tenkte jeg altså dykke inn i det området som heter Finance Settings, så vidt. Da vi tilbake igjen til menyen. Ja, for da, nå har du egentlig vist inntektsside, kostnadsside. Nå har vi vist en del av det. Ja, vi skal vise litt mer på. Ja. Og da har vi den boksen som heter Finansielle innstillinger. Og når jeg klikker på den, så kommer vi inn i det området som administrator eller superbrukers område. Her oppe så ligger det en rekke faner hvor vi har gruppert innstillinger for ulike deler av modellen. Så vi har sånne ting som MVA og regler for det settes opp her og kan styres da på selskap eller splittes på datasett og kontor. På kontoene så slår vi opp dem mot den kontoplanen vi har hentet, og vi kan da legge det helt ned, altså vi kan legge innstillinger helt ned på lavest nivå, eller vi kan legge innstillingen på grupperte nivåer. Og legger vi det på grupperte, så arves jo innstillingen videre ned. Og det her synes jeg veldig kult da, noe jeg liker aller best. For det her gjør jo administratoren en gang. Ja. Og så det gjort sånn at vi har kunder, en stor kjede med masse enheter i forskjellige land. Vi har en del sånne kunder, så ligger jo en sånn rekke nedover med ulike innstillinger for alt mulig med arbeidsgiverdrift og sånt som du viser nå. Og de ligger jo der. Ja. Så fort du legger en ny input, så rekalkuleres jo hele pakka, og da har du automatisk output. Dette synes jeg veldig bra, og det gjør jo da administratoren, ja. Superbrukeren. Som du så, her har vi jo da innstillinger, så noen tabeller så definerer vi sånn som her det selskapet som reglene skal gjelde for, hvilke kontor som med, og hvilke kontor denne modellen bruker for å kalkulere arbeidsgivergift, feriepenger og pensjon og så videre. Det en innstillingstabell. Du har jo feriepengeberegning som ligger her, hvor man også da kan differensiere mellom ulike land og så videre. Legge til nye linjer, ikke sant? Legger da enkelt til det. Den måten å operere på og legge til nye linjer, det samme grid-komponent. Så det vil si at samme funksjoner, altså samme tastetrykk, klipp og lim, eksport, Excel, alle disse tingene, følger med i alle tabeller. Du nevnte det med at man gjør innstillinger en gang, det er jo ikke i alle tilfeller. Altså, vi hadde jo dette med avvikende arbeidsgiveravgift nå. Det er sant. Hvor myndighetene går ut, og så reduserer de arbeidsgiveravgiften i en periode. Og da jo det her måten vi kan ta høyde for det på en veldig enkel måte, uten at vi må inn og sette oss ned og kalkulere og regne og sånt nå. Og sånne type innstillinger finnes veldig, veldig mange steder på disse settingstabellene. I tillegg til det. For å vise, jeg skal ikke gå gjennom alle disse innstillingene, for det er veldig mange. Men du har jo for eksempel muligheter for å definere på salg hvilke kontor som skal bruke, hvilken kundefordringskonto eller leverandørskonto. Vi kan sette på autotrekk fra varelager. Det finnes egne tabeller for å sette minusgrenser. Du har antall kredittdager. Nå det enkle oppsett vi har satt opp her. Realistisk når vi implementerer til en kunde, så verden litt mer komplekst. Man har kanskje ulike kredittdager basert på ulike produkter eller ulike markeder. Det kan være ulike kunder og leverandører, avhengig av kostnad og salg og så videre. Men du trenger vel ikke sette på kredittdager for å lage en resultatprognose? Nei. Det trenger du ikke. Du trenger jo ikke gjøre alt dette her for å komme i gang. Man kan velge å bruke denne løsningen her kun for å prognostisere resultat. Ja. Og så det jo egentlig valgfritt om man ønsker å sette på da for eksempel disse innstillingene som skal generere kontantstrømmen. Ja. Ikke sant? Og hele balansesiden av det. Og når vi lager kontantstrøm, så importerer vi jo selvfølgelig hele IB-en. Vi går inn og definerer IB-forfallsdator, ikke sant? Når skal leverandørgjelden betales, og når skal kundefordringene forfalle, eller når får vi pengene, og hvilken måned skal feriepenger utbetales. Alle disse tingene og reglene settes jo opp i løsningen.
Og så har vi lån som vi kommer litt tilbake til etterpå. Og en ting som jeg føler har vært en ganske unik ting med denne kontra de gamle verktøyene vi hadde, jo at når det gjelder sånne ting som for eksempel anleggsmidler, så kan vi her importere hele anleggsmiddelregisteret. Og vi kan, nå har vi ikke gjort i demoen, men her vil jo da hele anleggsmiddelregisteret komme med de avskrivningssatsene som gjelder og de bokførte verdiene, slik at PB Planner automatisk kalkulerer avskrivningene mine og plasserer de i de periodene som vi har satt opp en cutoff for. Så sammen med lån, legger vi inn et lån i PB Planner, så vil modellen kalkulere alle renter og avdrag og fees og så videre og nedbetaling til det lånet nedbetalt. Og når du da ruller, så vil den dykke ned akkurat fra den fra- og tilperioden du skal ha prognosen din og hente opp de transaksjonene og kostnadene, inntektene og cash-effektene. Og investeringer kan vi legge inn. Har vi tatt til et spørsmål? Ja. Det anonym har spurt, kan man importere data fra Excel slik man kan i SIM? Det vil se, si, kunne lage underlag i Excel som tas inn her? Ja, det var for så vidt et godt spørsmål. For de som ikke kjenner SIM, så det jo det første verktøy vi viste, så har vi en spørsmål fra en kunde, i hvert fall en som kjenner oss. Når Anders var inne og viste, så har man egentlig denne kontobaserte her. SIM opererte jo med en veldig enkel sånn klipp og lim funksjonalitet. Altså, så lenge du hadde en tabell i Excel som var lik den du skulle lime inn i, Så kunne du enten klikke på en importknapp, og så fikk du en sånn wizard hvor du kunne velge kolonne mot kolonne og lime inn. Eller du kunne bare lime rett i celler. Og her kan du det samme. Du får ikke denne wizarden, men det å klippe og lime, eksportere til og fra Excel, det er fint mulig. Og copy-paste, altså Ctrl-C, Ctrl-V, blir jo da flittig brukt. Ja, for da åpner du sånn som jeg gjorde, bare kontoen, så får jeg lista opp, og så klipper du rett inn, rett og slett. Ja, det må ikke nødvendigvis være kontoen, da. Så du kan ta et hvilket som helst inputgrensesnitt, og eksportere det, eller lime inn i det. Så det er stor frihet. Jeg håper det svarte på spørsmålet. Så da er vi litt ferdig med finansinnstillingen egentlig så langt. Det tenker også det er viktig at det er veldig mange mulige innstillinger, men man må ikke sette opp alle med en gang. Nei. Altså med et standard i fått arbeidsgiveravgift og sånn som kostnadsgradert resultatorientert, da, det du trenger, og så er du i gang. Og så skjuler man det man ikke bruker. Ja, så skjuler du ikke bruker. Vi viser vel det vi så her, vi har bare halvparten av innstillingene, tror jeg. Men selv de kan du jo velge å bruke de du trenger her. Når man da begynner å nærme seg ferdig, eller på et eller annet tidspunkt hvor man er kanskje ferdig med en avdeling, og man begynner å få bygget opp den PNL-en sin og ønsker å simulere og teste, så begynner jo på en måte den prosessen hvor man kan gå inn i en bok her som heter Finansoperasjoner. Bare så det er sagt, navn og ikoner som Anders var inne på, kan jo selvfølgelig tilpasses og endres alle språk og det man selv måtte ønske å kalle det. Vi har jo våre egne default-navn selvfølgelig, men det er fleksibelt. Inne i den finansoperasjonen jeg trykker på nå, så har man et grensesnitt hvor vi kan kjøre en jobb som genererer hele denne prognosen. Det ligger jo, altså alle disse innstillingene og beregningene kaller vi for motorer internt. Så det man egentlig da gjør, når man klikker på den kjørprognose, kan vi kjøre den, vi er ikke så redde for det med spørrelse her, det jo at den tar all den inputen, og så er det jo regelstyrt i oppsettet hvordan den da skal hente alle disse innstillingene, kalkulere alle beregninger, flytte og autogenerere posteringene for kontantstrøm. Du så jo allerede, før du gjorde det der da, så har du jo resultatprognosen din på skjermen. Den har du jo, ja. Så den er kalkulert med en gang. Nå var vi her inne, og vi har en egen boks som heter Finansrapporter. Og her kommer man inn, og i denne så kan man jo tilpasse alle de rapportene man måtte ønske. Noe følger jo mer ut av boksen og spiller mot denne default. Andre rapporter som man har bildet av her, balanse, kontantstrøm og input, som er den oppsummeringsrapporten du viste, eller resultat, er jo rapporter som man selv definerer i et eget sånt rapportoppsett. Hvis vi går ned og ser på Oslo, som vi var inne på nå. Nå var det en rød strek og grå i januar, etter januar, sier jeg. Riktig, og det er jo fordi at vi har jo, når vi satte opp denne prognoserunden,
så hadde vi faktiske tall fram til og med januar, og det jo en prognoserunde som satt opp for input her. I det øyeblikket man ruller denne, og det blir mars, nå ligger det jo for så vidt noen mars da, så jeg kan velge å vise, så vil jo den flytte seg, hvor man da har virkelig, og så har man da prognosen ut. Og den gjelder jo for alle de rapportene som med i løsningen. På toppen her så det jo et sett med filter som man bruker for å filtrere innholdet. Som vi var inne på, så kan vi jo hoppe fra fremover i år, litt av med hvor mange år man har satt opp prognosen til å gjelde. Skagerrak Energi har jo en 10-års prognose, hvor de to første årene input på måned, og de 8 etterfølgende da blir generert basert på et overordnet regelsett. De har også langtidsprognose, så de har forskjellige planleggingshorisonter. Det riktig. Det finnes jo flere ulike datasett inne i løsningen. Du har budsjett, hovedbudsjettet ditt, eller prognosen, eller historiske budsjetter og så videre. Nå forholder vi oss til prognosen som vi var inne på, men ved å også bytte, og ligger historikken her, men har blitt oppdatert historikk siden sist. Så normalt så vil jo den historikken man har importert stoppe da her. Kanskje ha noe med seg inn på siden for ting som periodisert fremover og så videre. Og så har man da prognosen og så videre. Og så har man scenariene sine. Og her kommer jo de inn, basis, best og verst. Vi kan vise de scenariene i relasjon til kontantstrømmen. Nå vi jo inne på Oslo, som vi har drevet og jobbet med. Jeg interessert i å vite hvordan utvikler kontantstrømmen seg, og da har jeg dashboard her som viser total kontantstrøm, oppdelt i kontantstrøm fra driften, eventuelle lån og investeringer. Og så bryter den ned kontantstrøm fra drift i sine ulike bestanddeler, altså fra salg, innkjøp, lønn og så videre. Og her kan jeg også gå inn og velge og isolere ut ulike deler for å få kontroll på hvordan det pengene beveger seg egentlig inn og ut. Og i den under kontantstrømsdetaljer så det jo på et enda lavere nivå. Da kan du gå ned i de helt konkrete elementene som genererer cash. Den jo satt opp nå til å gå like langt som horisonten i prognosen satt opp på 2 år. Nå har ikke vi gjort noen sånne e-grep i denne for å vise alle mulige andre varianter, men det jo egentlig bare å se for seg at denne her blir lenger eller kortere, avhengig av hvordan man setter opp. Men vi har jo laget en litt sånn klassisk budsjett, hockeystick-effekten, med hvor alt går opp på slutten. Selvfølgelig, det skal jo det. Ja. Da kan vi se litt på dette, og vi har jo da muligheten til å generere disse basis best og verst. Så før jeg egentlig trykker på den, så vil jeg vise hvordan det settes opp. For det jo det når du har laget prognosen din, budsjettet ditt, og du tror alt kommer til å fungere greit, så kommer det uventede. Sånn som for eksempel korona. Og da det jo veldig ulikt hvordan vi blir påvirket. Noen de blir påvirket gjennom en dårlig valutakurs, noen blir påvirket gjennom høye råvarepriser, eller dårlig belegg, altså lavere salg, sånn som vi opplevde litt grann. Så man har jo en basisverdi. Når det står 1 her, ja, det betyr at da simulerer den egentlig bare akkurat det som ligger i inputen. Og så har vi muligheten på den dimensjonaliteten vi legger inn. Vi kan spesifisere det på ett selskap eller ett datasett. Det skal gjelde 1 konto, ett produkt, ett marked. Så det vil si at vi kan være veldig finmasket i hvordan vi ønsker å isolere simuleringen vår. Når du tar stjerne, så velger du alle, og så kunne du da tatt under det, så et marked nummer 1, ja. Produkt nummer 1, 2 og 3. Helt klart, ja. Og vi kan også veldig lett legge til, slik at man ikke trenger å taste inn der, men at man bare kan klikke, og så får man en pop-up hvor man slår opp i dimensjonen markedet. Ja. Og så det jo ofte da smart, kanskje da, å ikke simulere på alt på en gang, for da mister du jo oversikt på hva du egentlig gjorde. Ja, det jo ikke, simulering jo ikke noe som alle brukere driver med. Det gjerne siste steget, kontrollene eller ledelsen som skal ha det. Faktor 1, og så faktor 2. For å produsere. Ja. Så her går vi inn, og vi har en worst case hvor vi får en dropp, og så har vi en forventning om at den tar seg bedre oppover utover året. Som et eksempel, og her står man jo fritt og styrer hvordan man vil det skal fungere. Det kan være lønn, at man for eksempel ønsker å permittere 50% fra april. Da ville vi lagt inn en mulighet for å droppe
den til 0,5 for eksempel fra og med datum april. Så bare den skal ikke være med nå i første omgang. Og her det bare tatt og valgt ut fire ulike sånne drivere å simulere på. Det vi har muligheten til, at alle relevante innstillinger hvor det ligger enten priser eller volum eller drivere, kan vi legge til rette for her. Så man velger ut de driverne som en gitt kunde ønsker å simulere på. Og så kjører de da denne kjørprognosescenarier. Og når du har gjort det, så får man jo opp disse her, hvor jeg da kan gå inn og se, ok, men hva worst case da? Hvor ille kan det gå? Og så får jeg da en ille. Ja. Men stadig ikke en liten forbedring utover året. Mm. Og det samme gjelder jo kanskje best. Nå har vi jo tatt det litt bare for oss å sørge for at vi får litt bedre effekt, men hvor det da tar seg vesentlig bedre opp. Og du skal fortsette på Oslo, ikke sant? Så her vil jo hver del av bedriften eventuelt kunne lage noen scenarier, og så ser man på toppen hvordan det ser ut. Mm. Nå har vi jobbet litt og lagt inn på Oslo, så den blir ikke 100%, men den vil jo justere seg avhengig av hvor man velger, om man velger Stavanger for eksempel, så vil jo denne her vise de ulike scenariene, og man kan vri og vende egentlig akkurat sånn som man ønsker. Mm. Men du ødelegger aldri inputen din. Man toucher ikke inputen. Nei. Men i noen tilfeller så kan man jo gå inn i kanskje innstillingene, sånn som med denne arbeidsgiversbiten, og så tilrettelegge for midlertidige endringer av for eksempel rater og beregninger og priser. Da har vi jo egentlig vært igjennom det som er basis PB-planner ut av boksen. Mm. Det vi tenkte da å gjøre var å hoppe egentlig til denne, og så takke alle sammen for at dere ønsket å høre på oss, og har dere spørsmål, eller ønsker å komme i kontakt med oss for å vite mer, eller få en mer detaljert presentasjon, kanskje innenfor deres eget fagområde med litt mer diskusjon, så ring oss gjerne, eller send oss en mail, og så tar vi kontakt. Så på bunnen der så står jo da kontaktinformasjonen vår. Så takker vi for denne gang, og ønsker alle en riktig god sommer.